Da skal jeg fortelle litt om kolumna, som ryggsøylen, og thorax, som brystkassa. Kolumna bygd opp av mange ulike vertebra, som ryggvirvla, og hvert menneske har mellom 33 og 34 ryggvirvla i kroppen. Vi deler kolumna inn i fem områder, hvor vi da har øverst har vi cervikalkolumna, som da halsvirvlene, og dem har vi 7 av, så de kan da nummeres fra C1 til C7. Videre nedover finner vi thorakalkolumna, som da brystvirvlene. De har vi 12 av, så de kan nummeres da fra TH1 til TH12. Så kommer vi til lumbalkolumna, som da lendevirvlene. De har vi 5 av, så de kan da nummeres fra L1 til L5. Så har vi os sacrum, som da korsbeinet. Det da 5 sammenvokste knokler, og de kan da nummeres fra S1 til S5. Og helt nederst har vi os coccygis, som da halebeinet, og det også sammenvokst av mellom 4 og 5 knokler. Og de kan da nummeres til CO1 til CO4, eller 5 da. Hvis at man ser på kolumna fra siden, så ser vi at vi har ulike krumminger i kolumna nedover i kolumna. Og da ser vi at cervikalkolumna og lumbalkolumna, der krummes det forover, og det kalles da for lordose. Mens i thorakalkolumna og i sacrum og i os coccygis, det krummes det bakover, og det kalles for kyfose. Her ser vi da en virvel, en vertebra. Og en virvel består da av et virvellegeme, altså kroppen, som da på latinsk corpus, altså corpus vertebra. Videre så består det av en virvelbue, som da arcus vertebra. Det den buen som vi ser her sånn. Så består det også av selve virvelhullet, som da foramen vertebra. Ut ifra virvelbuen arcus vertebra, så går det ulike beintagger. Vi har 2 tverrtagger, som kalles for processus transversi. De går ut til hver sin side på skrå bakover. De ser vi her. Og så har vi også en beintagg som går bakover, og den kalles da processus spinosus. Vi har også 2 beintagger som kalles for leddtagger, processus articularis, og det da 2 som går oppover og 2 som går nedover fra hver virvel, som vi ser her på siden. Og de binder da med leddtagene til nabovirvelen. Mellom de ulike virvelene så har vi mellomvirvelskiva, og de kalles for disci intervertebrales. Og de består da av en blaut kjerne som heter nucleus pulposus, med en ring i rundt av brusk som kalles annulus fibrosus. Og nå skal vi se et CT-scan av en nakke som bøyes. Og her ser vi da de ulike virvelene nedover, med mellomvirvelskiva og medulla, altså selve ryggmargen, og beintagene da som går ut bak. Og her ser vi da hvorfor ryggsøylen bygd opp sånn som den er, blant annet for å muliggjøre denne bevegelsen. Ut ifra beintagene ifra thorakalkolumna, så utgår ribbeinene, som da kalles for costa. Og vi har 12 ribbein i kroppen. De danner da en beskyttelse rundt hjertet og lungene og andre indre organer. Og de er da med på å forme det som kalles for brystkassen, thorax. Og thorax består da av thorakalkolumna bak til, ribbeinene på siden og sternum foran. Og sternum det da brystbeinet. Og sternum kan vi da dele inn igjen i 3, hvor vi har manubrium sterni, det toppen der, corpus sterni, altså selve kroppen, og den nederste taggen som står ut, den kalles processus sifoideus.